Ja, hallo? Hei, Trond. Vi har akkurat fått hørt at Le Chiffre har solgt alle bussaksjene sine. Hæ? Hvorfor har han gjort det? Han tjener vel ikke på... Vent... Det er en fyr som er på vei ned mot bussterminalene. Du må stanse han før han sprenger alle bussene. Ok, jeg skal skynde meg. Ha det. Vi springer snart. Game over!